Nei, min første reaksjon først og fremst at det et stort sjokk at hun går av som statsråd. Samtidig så var det såpass mange tilfeller som hun hadde begynt å reflektere etter, og hun sa jo selv at det var Brenna-saken som startet dette her, at hun har tatt konsekvensen av det, i stedet for å utsette seg for mange dager med ytterligere press og mas om akkurat dette her, så satt hun bare punktum der og da. Hva har dette å si for tilliten til politikerne våre? Nei, dette har blitt litt vel, dette var kanskje dråpen som fikk det til å renne over. Jeg tror folk kan forstå en og annen av disse habilitetssakene, men nå ble det jo litt for mye av det gode. Og det er klart at her har Jonas Gahr Støre først og fremst en klar oppfordring til å være helt tydelig om disse tingene. Og jeg er helt sikker på at i alle departement nå, så er det en skikkelig gjennomgang av alle typer utnevnelser som har skjedd, for de vil ikke ha en til sånn en sak. Og jeg tror også at alle statsrådene selv kikker seg i speilet og ser gjennom de utnevnelsene de har hatt ansvar for i de snart to årene de har vært i regjering.